Vi skal bruke, inn i forbønnen i dag, skal vi bruke god tid til å be for det som nå skjer inn i Israel og områden rundt. De trenger vår forbønn, og vi skal komme tilbake til det. Og flott at også noen har tatt med flagg her, så de skal vi løfte høyt, også når vi ber sammen senere i møte. Det er en spesiell tid der folk forsøker, det er interessant, det folk forsøker å legge liksom litt sånn demper på det. Vi skal på ingen måte bare miste fotfeste helt, men jeg vil bare gjenta det som Alf Magnus sa. Med alle de tegnene som skjer i tiden, det må da være noe som folk legger merke til. Det må da være noe som pastorene og prestene og biskopene som fornekter dette. Du må da se noen tegn. Det skjer jo så mye. Vi lever i høyprofetiske tider, men vi frykter ikke. Vi skal løfte blikket og vårt fokus. Det er fortsatt oppdraget som Jesus ga da disiplene spurte ham om han skulle gjenreise riket for Israel på den tiden, og de ville ha tak i litt sånn informasjon om det. Men Jesus sa, dere skal få kraft når den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vitner i Jerusalem og Judea, Samaria lik til jordens ender. Det er vårt oppdrag så lenge vi holder på. Og det som kommer, det kommer. Men vi må ha øynene åpne. Jesus ba jo og sa jo det spesielt da, at ikke vi skal se bort fra de tegnene som kommer i tiden. Han sa, dere vet jo om værtegnene. Når himmelen er rød på kvelden, så blir det fint vær. Når himmelen er rød på morgenen, blir det regn. Det sier vi i dag også. Aften rød gjør morgen sød. Morgen rød gjør aften blød. Det står i Bibelen. Og det stemmer. De tegnene ser vi, men han sa, dere må også se tidens tegn. Og jeg håper vi kan være en menighet der vi også virkelig skal se tidens tegn. Og at vi skal se det som skjer som profetiske oppfyllelser også. Og at tiden for Jesu gjenkomst, den nærmer seg. I dag så skal vi tale her, skal forkynne evangeliet, skal forkynne om Israels rolle, viktig rolle i frelseshistorien. Det var jo litt spesielt for oss at vi hadde satt opp til å ha Israels møte her i dag for lenge siden. Og Dag Øyvind skulle vært her, han kommer igjen, snakket med han ringte til meg i Tanzania. Så han kommer og ville gjerne vært her i dag, men jeg sa vi har forståelse for at han trenger å roe ned litt. Men han kommer igjen, og vi er så glad for det samarbeidet vi har med dem. Og Dag Øyvind sa til meg, og de har aldri i IKAs historie fått så mye oppmerksomhet i nasjonale medier som de gjorde de første par dagene der etter de kom hjem. Så også noe positivt kan vonde ting vendes til, men dette budskapet som ligger på hjertene våre, det blir spredt rundt i landet vårt. Og det som jeg har satt som titel på talen her i formiddag, det er: hvorfor er det alltid viktig og rett å støtte Israel? Hvorfor er det alltid viktig og rett å støtte Israel? Skal vi lese sammen en tekst som står i Jesaja kapittel 49, vers 13-20. Ja, det som skal ikke ha en direkte utlegging av disse versene, men vi skal bruke det inn i den situasjonen som er i dag. Jesaja 49, 13-20. Og har du Bibelen med, så kan du åpne den. Og når Bibelen er åpen, taler Gud. Og når Gud taler, så skjer det noe. Jesaja 49, da leser vi sammen. Juble du himmel, og gled deg du jord. Bryt ut i jubel, dere fjell. For Herren trøster sitt folk, og er barmhjertig mot sine hjelpeløse. Sion sier, Herren har forlatt meg, Herren har glemt meg. Kan en kvinne glemme sitt dine barn? En omsorgsfull mor, det barnet hun bar. Selv om de skulle glemme, skal ikke jeg glemme deg. Se,
jeg har tegnet deg i mine hender. Dine murer er alltid foran meg. De som skal bygge deg kommer løpende, de som la deg i ruiner og grus drar bort fra deg. Løft øynene og se deg omkring. Alle samler seg og kommer til dem, til deg. Så sant jeg lever, sier Herren, du skal ta dem alle på deg som et smykke. Det er snakk om folkeslagene som kommer til Israel. Som en brud skal du binde dem om deg. Ja, dine ruiner og øde steder og landet som ligger i grus, nå blir det for trangt for dem som bor der. Langt borte er de som vil sluke deg. Enda en gang skal øret ditt høre at barna du fikk i din barnløshet sier, dette stedet er for trangt for meg. Gi plass så jeg kan bo der. Husk, trengslene som vi går gjennom, trengslene vi kommer til å gå gjennom. Det er ikke sånn det ender. Det ender på en helt fantastisk måte med mange folk som kommer til Herren. Men det som jeg sa, hvorfor er det alltid viktig og rett å støtte Israel? Og jeg har syv sånne punkt som jeg skal ta for meg her. For det første, det er alltid viktig og rett å støtte Israel, fordi Israel er utvalgt av Gud og er hans øyensten. I Nytestamentet så kommer det veldig tydelig fram at Israels folk, de er fortsatt Guds folk. Guds løfter til Israel gjelder fortsatt, og spesielt i Romerne 9-11, så blir det tydelig løftet fram. Det Paulus vil at ikke det skal herske noen som helst tvil, selv om Israel gjennom historien, både i Gamle Testamentet, inn i vår tid, de har på nytt og på nytt sviktet Gud. De har vendt seg bort fra ham som kom til dem og utvalgte dem. Men Gud har ikke sviktet dem. Det er et mantra i Bibelen. Også i Nytestamentet, Israel er Guds utvalgte folk for alltid. Og derfor kan vi aldri si for ofte at Israel er en viktig del av den frelsesplanen som er i Jesus Kristus. Og så lenge sola skinner på himmelen, så lenge månen lyser om natta, så vil Israel fortsatt være Guds utvalgte folk. Og jeg kommer til å minne om noen ting, dere som har vært i menigheten om det, dere har hørt meg minne om disse tingene mange ganger, men jeg kjenner det, jeg skal virkelig bare male dette for oss i dag. Hør hvordan det står i Jeremia 31, fra vers 35. Så sier Herren, han som satte solen til å lyse om dagen og bestemte månen og stjernene til å lyse om natten. Han som rører opp havet, så bølgene drønner, Herren over hærskarene er hans navn. Lar jeg disse ordningene vike, sier Herren, da skal også Israels ett for alltid opphøre å være et folk for mitt ansikt. Så sier Herren, hvis himmelen der oppe kan måles og jordens grunnvoller der nede kan utforskes, da vil jeg også forkaste hele Israels ett på grunn av alt det de har gjort, sier Herren. Det er egentlig veldig enkelt og praktisk. Det kan ikke sies tydeligere enn i dette verset hos avsnittet hos Jeremia. Hvis noen i dag lurer på om Israel fortsatt er utvalgt av Gud, så kan du gå ut etter møtet her, så kan du kikke opp på himmelen. Hvis sola fortsatt er der, til natta kan du gå ut og se, hvis månen og stjernene fortsatt skinner på himmelen, så er Israel Guds utvalgte folk. Så banalt, så enkelt, men så tydelig. Og derfor er det jo så viktig for oss at vi som menighet, at vi forstår det. Det er ikke bare vi her, det er noe mye større, og det er noen som kom før oss. Den troen vi har, alt har gått ut fra noe, alt har et utgangspunkt. Og det er også en ende i det som er utgangspunktet. Det skal vi løfte fram. Og derfor er det når Paulus stiller disse mange sånne retoriske spørsmål, så spør han også i Romerne 11, har Gud forkastet sitt folk?
Slett ikke! For også jeg er israelitt av Abrahams ett og Benjamins stamme. Gud har ikke forkastet det folket han har vedkjent seg. Og så står det i Zakaria 2,12. Jeg sendte det verset ut i en pastorhilsen tidligere uka, men jeg kjente det traff meg på nytt. Og jeg husker da jeg var barn. Så leste jeg den ene boka til Corrie ten Boom. Hun og søsteren, faren, mulig var flere enn to søstre, men i alle fall, hun var den eneste overlevende i holocaust. Faren ble drept. Søstre ble drept. Og hun og søstre, de hadde snakket sammen i konsentrasjonsleirene over det forferdelige de så. Og det er litt av det samme som de så, litt av det vi så forrige lørdag, som er bestialsk. Jeg har hørt fra rettssaken i Nürnberg, så var det ei jødisk dame som stod fram og vitnet hvordan den ene natta så hadde ikke gassen virket i gasskammeret. Så hadde de hørt noen forferdelige skrik. Og da fikk de vite det dagen etter. De hadde ikke kunnet gasse de ihjel, så de måtte kaste barna levende inn i ildovnene. Og de hylte. Og Corrie ten Boom og søstre, de hadde snakket sammen før søsteren døde, og de hadde sagt, de har rørt ved Guds øyensten. Det har virkelig rørt ved meg disse dagene. Og det står i Zakaria 2,12. Så sier Herren over herskarene, den herlige, etter at han sendte meg til folkeslagene som plyndret dere, den som rører dere, rører ved min øyensten. Ved dem som rører ved Guds øyensten. Vi må be for dem. De vet ikke hva de gjør. De vet ikke hvordan dom. De kommer under hvis ikke de vender om. Israel er dyrebar i Guds øyne. Og det verset som jeg har gjort til mitt, og du skal få gjøre det til ditt, og vi gjør det til vårt. Vi må huske, det ble først og fremst talt til Israels folk. Kan en kvinne glemme sitt dine barn? En mor, en omsorgsfull mor, det barnet hun bar. Og så fører han til, for at vi skal være helt sikre på, at han bryr seg, og selv om de skulle glemme, skal ikke jeg glemme deg, Israel. Men også du som er her, vi har del i løftene, men vi må huske det blir talt til dem. Og hvem kan la være i dag å støtte dem som Herren har utvalgt, dem som Herren går god for? Eller vi kunne snudd på det, hvem våger å gå mot det folket som Herren har utvalgt? Vi så hva som skjedde på Bileams tid, profeten som var sendt ut for å forbanne. Det er umulig å forbanne det folket som Herren har utvalgt, selv om noen gjør det med ord, men det har ingen virkning. Bileam kunne bare velsigne, fordi Israel var utvalgt av Gud, det er hans øyensten. Og derfor sier jeg, hvorfor er det viktig å støtte Israel? For det første, de er utvalgt av Gud. De er hans øyensten. For det andre, hvorfor er det viktig og rett å støtte Israel? Jo, fordi Israel har rett til et land som alle de andre folkeslagene har rett til et land. Så lenge utvelgelsen av Israel fortsatt gjelder, så lenge du ser sola, så lenge du ser månen og natta kommer, så gjelder utvelgelsen, og da gjelder også landløftet. Da Gud åpenbarte seg for patriarkene og garanterte dem sine løfter om utvelgelsen, så var landløftet en del av dette. Både Abraham,
kapittel 12, Isak i 1. Mosebok 26, Jakob i 1. Mosebok 28, de mottok løfter om landet Gud skulle gi dem. Det var en del av utvelgelsen. Og 430 år etter det, så ble det samme bekreftet til Moses, da de var på Sinai. I Esekiel 28, så står det, mange hundre år senere, gikk aldri vekk. Så sier Herren Gud, når jeg samler Israels hus fra alle folkene som de er spredt blant, da vil jeg gjennom dem vise meg hellig for øynene på folkeslagene. De skal få bo i landet sitt. Det som jeg ga min tjener Jakob, han som også ble kalt Israel. Og det hebraiske verbet, som ofte brukes når Herren lover å gi Kanans land til Israel, det verbet det betyr å sverge med en ed. Det er det hebraiske ordet. 1. Mosebok 24,7. Herren, himmelens Gud, tok meg bort fra farshuset og fedrelandet mitt, og han talte til meg og sverget på å gi dette landet til min ett. Og derfor sies det ofte i Bibelen at Gud ga landet til Israel som en arv. Landet er en arv Israel har fått som en evig eiendom. Det står i 1. Mosebok 48. Det var ikke bare ment for en kort tid. Det var ment at de skulle få det. For du ser, landløftene som Israel fikk, de er ikke koblet til pakten med Moses på Sinai, men de er koblet til Guds utvelgelse. Pakten som Gud inngikk med Moses og folk i ørkenen, den skulle vare en tid, for den er blitt erstattet med en ny pakt som vi har fått del i Kristus. Men utvelgelsen av Israel som Guds folk, den varer evig. Det må vi ha med oss. Og derfor må vi stå opp for Israel. Og i en tid der det brukes harde og ubegrunnende ord mot Israels rett til å ha et land, så er det viktig at det også er noen stemmer som sier sannheten, som roper ut at det finnes noe som står over alle menneskelige grensetrekninger. Det finnes en som har utvalgt et folk og gitt dem et land. Det står ingenting i Bibelen om hvilke områder nordmennene skulle ha. Men med Israel, de har fått et område gjennom utvelgelsen. Og jeg sier det, for dette trøkket kommer hele tiden. Organisasjoner, humanitære organisasjoner også, som Amnesty og andre, de drar dette i tvil hele tiden. De kaller det et apartheid-regime. Og de har altså sagt at Israel okkuperer det området som de har. Inn i mediene, det er akkurat det samme i forbindelse med krigen der i Ukraina. Også var det jo folk fra Israel som sto frem og fordømte Russlands invasjon. Og da er den ene programlederen på NRK som stiller spørsmålet: hvordan kan israelske politikere fordømme det som skjer i Ukraina samtidig som de okkuperer palestinsk land? Det er dette som ligger i samfunnet. Noen skal stå opp, vi skal være blant dem, jeg er blant dem, som står opp og sier i de profetiske ordene i Bibelen, i utvelgelsen av Israel ligger også at de blir gitt et land. Og det er ikke slutt i vår tid. For det tredje, det er alltid viktig og rett å støtte Israel, fordi evangeliet er for jøde først, og så for greker. Vi må alltid huske at Jesus, han hadde faktisk fått en spesiell oppgave blant det jødiske folk. Jesus, han gjorde det faktisk klart at hans jordiske oppdrag, da han var her første gang, det dreide seg først og fremst om en tjeneste blant jødene. I Matteus 15, 24 sier han, «Jeg er ikke sendt til andre enn de bortkomne sauene i Israels hus.» Og da Jesus sendte ut de 12 disiplene for at de skulle vitne, drive ut under ånder, helbrede de syke og så videre, så ga han dem de samme instruksjonene
I Matteus 10, ta ikke veien til hedningene, dra ikke inn i samaritanenes byer, gå heller til de bortkomne sauene i Israels hus. Jesu kall, det betydde aldeles ikke at bare jødene skulle høre evangeliet, og at de andre folkene var ekskludert. For hele Nytestamentet er en stor bekreftelse på at folk fra alle stammer og folk og tungemål og så videre, de er jo en del av det nye gudsfolket. Men versene vi leste viser at vi må aldri glemme Israel. For dette folket, det er kjernen i Jesu kirke, for frelsen og løftene kommer fra jødene. Og derfor hadde også Paulus en tydelig misjonsstrategi, det vet vi. Han gikk alltid til jødene først, var det en synagoge på stedet. Gikk han alltid der først, fordi han hadde fått tak i dette. Det er først for jøde, og så for greker. Romerne 1,16, jeg skammer meg ikke over evangeliet, for det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. Jøde først, og så for greker. Vi har del i det samme, men de fikk det først. Og i sitt store misjonsarbeid, blant hedningefolkene, så vet vi at Paulus med det, han hadde alltid en dobbel hensikt. På den ene siden så hadde han selvsagt et brennende ønske om at hedningefolkene, altså de som var utenfor Israel, at de skulle bli frelst. Det var jo Guds kall til ham. Han hadde et brennende ønske om det, men på den andre siden og samtidig, så forkynte Paulus også evangeliet for hedningene for at Israel skulle bli misunnelige. Når Israel så hvordan Guds kraft ble forløst blant hedningene, så hadde Paulus til hensikt at da skulle de bli vakt og selv ta imot han som de hadde forkastet. Det lå en undertone i dette hele tiden. For det fjerde, så er det viktig å støtte Israel. Fordi utvelgelsen av Israel angår alle verdens folkeslag. Vi kan tenke, vi som sitter nesten på Nordpolen her oppe hos oss, er det så viktig? Er utvelgelsen av Israel viktig for oss? Den er avgjørende. Israels Gud er også alle de andre folkenes Gud. Derfor er utvelgelsen viktig. Den store skaren av mennesker som til slutt skal samles i himmelen, det vet vi. Som jeg sa, denne folk fra alle nasjoner og stammer og tungemål. Og det er så mange der til slutt at ingen kan telle dem. Sånn beskrives det i Johannes' åpenbaring. Og dette er jo et uttrykk for Guds store hjerte, for Guds nåde med alle verdens mennesker. Han vil samle så mange som mulig av verdens mennesker hjemme hos deg. Det er jo det som hjemme hos deg. Det er jo det som ligger på Guds hjerte. Han gjør ikke forskjell på folk. Alle er like høyt elsket, uavhengig av rase, etnisitet og farge og kjønn og alder og hva det er. Som skaper og Herre, så har jo Gud innviet seg og involvert seg i alle menneskers liv og historie. Vi utgår jo fra ham. Og i Amos 9 så bekreftes det jeg sier. Der sier Gud, for meg, israelitter, er dere som kushitten. Det er et annet folkeslag. Jeg førte Israel opp fra Egypt, men også filisterne fra Kaftor og arameerne fra Kir. Gud har en hånd i alt som skjer i historien. Og tanken om at Gud vil noe med alle folkeslag. Det kommer også før utvelgelsen av Israel. For den ene Gud er alle folkene skaper. Han er skaper av den ene menneskeslekten. Det er vi som skaper skiller, men han skapte et folk. Og derfor er jo hele Bibelen gjennomsyret av tanken om at Guds plan og utvelgelse gjelder alle mennesker. Og derfor en palestiner, en araber, eller uansett etnisitet, er like mye elsket av Gud, og har like stor verdi i hans øyne. Gud vil at en palestiner, en araber og nordmenn skal bli frelst like mye som en jøde. For alle utgår fra den samme far. Og vi må huske, vi kjemper ikke mot mennesker.
Tiden med etniske renselser, det er forbi. Vi kjemper ikke mot mennesker. Vi kjemper mot makter og myndigheter og de djevelske herskarene som kjemper mot de menneskene som er skapt i Guds bilde. Men vi kjemper for mennesker. Og fra skapelsen så sto ikke Israel i en særstilling. Og Guds utvelgelse av Israel har aldri vært å gjøre det på bekostning av de andre folkene. Tvert imot, utvelgelsen av Israel, det snakker om i dette punktet, det har hele tiden vært fordi Gud ønsker å gjøre en gjerning blant alle folk. Synden førte i sin tid til et skille mellom Gud og alle mennesker, mellom Faderen og hans barn. Det var en vegg av synd som ble reist. Men utvelgelsen av Israel var det første skrittet på veien mot gjenforening og gjenopprettelse. Hvordan kan de syndige menneskene komme tilbake til en Gud som de tilhører? Og dette ble tydelig allerede i Gammeltestamentet, da Gud utvalgte et folk. I 2. Mosebok 19, «Dersom dere nå vil lytte til mine ord og holde min pakt, så skal dere være min eiendom framfor alle de andre folk.» For hele jorden er min, og dere skal være et kongerike av prester og et hellig folk for meg. Prestene, og sånn er det i dag også, det er de som blir som mellommenn, mellom Gud og mennesker. Jesus er den eneste mellommannen i dag, han er ypperste presten. Men i den gamle pakt hadde de prester, mennesker som sto mellom Gud og mennesker for å formidle det Gud hadde gjort. Og Israel, de fikk en sånn rolle som prester for at det Gud hadde på hjertet skulle komme til alle de andre folkene. Men de svikta. Men det var Guds plan. Gud utvalgte Israel fordi han ville frelse hele verden. Dette må vi alltid, derfor er det så viktig at vi får med oss at det er rett å støtte Israel. Gud vil noe med hele verden. Og allerede Abraham fikk høre det. Jeg vil velsigne dem som velsigner deg, og forbanne dem som forbanner deg. Og i deg skal hele jorden, alle slekter på jorden, velsignes. Det er dette som ligger på Guds hjerte. Og det er dette som Paulus tok opp når han kommer i Romerbrevet, kapittel 9-11. Og spesielt i kapittel 11 der, så kommer han inn på dette. Hvordan Guds frelse, hvordan skulle frelsen komme både til Israel og de andre folkene? Og Paulus åpenbarer, det skulle skje på en annen måte enn det som folk forventer. Det var en hemmelighet, et mysterium knyttet til dette, sier Paulus. Fordi Gud, han har nemlig valgt å bruke både Israels og folkeslagenes ulydighet. Vi tenker at, ja, men gjennom lydigheten så skjer det, men i dette tilfellet har han brukt Israels ulydighet, og også folkeslagenes ulydighet for å gjøre det han har til hensikt. Paulus skriver det i Romerne 11:32. Gud lukket alle inne i ulydigheten for å kunne forbarme seg over alle. Og så spør Paulus, ja, snublet de altså, Israel snublet de for at de skulle falle? Nei, deres fall gjorde at frelsen kom til de andre folkene, og så skulle jødene bli misunnelige på dem. Og på grunn av evangeliet, sier han, er de blitt Guds fiender for at dere skal få frelsen, men på grunn av utvelgelsen er de elsket av Gud for fedrenes skyld. Gjennom Israels fall og svik, så har frelsen kommet til de andre folkene, inkludert oss nordmenn. Men det betyr ikke at Israel er utelukket, at Israel har mistet sin frelsesmulighet. For Guds plan og for Israel står fast. Og når Paulus beskriver Guds frelsesplan, så er det nesten som en sånn bordtenniskamp der de spiller ping-pong. For velsignelsen går først fra Israel til hedningene. Og så går den tilbake fra hedningene til Israel. Og så skal den på nytt gå fra Israel og ut til alle verdens folkeslag. I Romerne 11, det handler om hvordan Gud på nytt skal føre Israel inn i det som var hans opprinnelige plan for å frelse verden.
Og så sier Paulus, hvis jødenes fall, da, hvis deres fall, kunne føre til rikdom for verden, og deres tap til rikdom for de andre folkene, hvor mye mer skal det ikke da bety når de kommer inn i fulltall? Hvis du har lest om vekkelser, og du har hørt om vekkelser gjennom historien, det som du har sett og hørt og lest om, det er ingenting imot det som kommer. Det Paulus sier. For det var fallet som førte til de vekkelsene. Det var ulydighet som førte det. Og hvis det er ulydighet og fall som kan gi en sånn velsignelse og frukt som vi ser i verden i dag, tenk da, når de virkelig kommer inn, når de virkelig blir misjonærer, når de blir de prestene som Gud har tenkt, da virkelig vekkelser på gang. Og det sier Paulus i Romerne 11:15, er det blitt til forsoning for verden at de ble forkastet? Hva må det ikke da føre til at de blir godtatt? Jo, liv og død. Da skal vi få se det som skjer. Så samlingen av Israel, som i dag finner sted i Kristus, det skal føre til en stor innhøsting av sjeler som verden aldri før har sett. Og det er med andre ord, det er ulike etapper i Guds frelsesplan. Det må vi få tak i når vi leser i Bibelen. Den første etappen, det er jo at frelsen gikk fra jødene til de andre folkene. Den andre etappen, det er den som vi lever midt i dag, at frelsen skal gå fra folkeslagene til Israel. Og den tredje etappen, den venter vi på, da Israel som Guds prester virkelig skal ta av. Og det er det femte. Hvorfor er det viktig å støtte Israel? Fordi den store innhøstingen av verdens mennesker avhenger av jødenes frelse. Folk kan like det eller ikke, men det er dette som er åpenbart i Bibelen. Gud har ikke forkastet det folket, han har ikke forkastet det redskapet som han skal bruke i den prosessen. Det er Israel. Og jeg er ydmyk når det gjelder undervisningen om det som skal skje i det vi kaller endetiden, for vi kan forstå ting på mange forskjellige måter, og derfor skal vi være forsiktige med å legge ut skråsikre utlegninger i den ene eller andre retningen, men jeg formidler det sånn som jeg forstår Guds ord. Det viktigste for oss er tross alt, Jesus kommer en dag for å hente sin brud, mennesker, alle folk og nasjoner, inkludert Israel, som har tatt imot Jesus som sin frelser. Men vær klar over en ting. Det skal komme en dag da vi skal få se det jeg sier om de store vekkelsene. Vi ser dette gjengitt også i Det gamle testamentet. Det kommer noen mektige vers innimellom der vi forstår litt av dimensjonene, hvor stort dette skal bli. I Zakaria 8:23 så står det, så sier Herren over herskarene, hør, i de dager skal 10 mann fra alle språk og folkeslag gripe tak i kappefliken til en judeisk mann og si, la oss få gå med dere, for vi har hørt at Gud er med dere. Folkens, det kommer en tid da verdens religioner skal falle, islam skal falle, buddhismen skal falle, alt kommer til å bli avslørt, alt som er falskt, all falsk lære, det skal klappe sammen. Og det skal komme en tid der menneskene skal forkynne og rope ut mot Israels folk, bare hos deg er Gud. Kommer en dag. De store innhøstningene av folkeslagen, de venter på at jødene skal komme inn i fullt tall. Det er dette som Paulus skriver om i Romerne 11, blant annet. Og når redningsmannen, når han kommer til Sion, så skal han ta bort syndene fra sitt folk, og så sier Paulus, slik skal hele Israel bli frelst. Det kommer noe. Og Zakaria 8 i Gamle Testamentet, det er et kapittel der den jødiske frelse, det omtales med store ord. Når Jesus kommer igjen, når han åpenbarer seg på Sion, så skal det føre til at jødene vender om. Etter år med krig og ødeleggelse og utmattelse, så skal det komme en tid med fred og harmoni. Og jeg tror her snakker vi om tusenårsriket.
Gamle menn og kvinner, alle med stav i hånden, de skal sitte på torgen i Jerusalem. Sorgløse, står det. Det skal være barn som leker. Fred kommer gjennom trengslene. Og det viktigste, sier Herren over herskaren, jeg frelser mitt folk fra landet der sol går opp og fra landet der sol går ned. Jeg fører dem inn. De skal bo i Jerusalem, og de skal være mitt folk, og jeg skal være deres Gud i troskap og rettferd. Jeg tror inn i det som Bibelen kaller tusenårsriket, der skal det skje enorme vekkelser. For Israel har da kommet inn i fullt tall. I dag så virker det helt usannsynlig. Hvordan skal folk fra alle verdens nasjoner komme og gripe tak i kappeflikken til en jøde? Det virker helt usannsynlig. Nasjoner som i dag står imot, som vil ha dem utrydda, som vil skyve dem ut på havet, som ikke vil at de skal ha noe land, de skal komme og trygle og be, la oss få gå med dere, for vi vet at Gud er med dere. Noen vil si, ja, det er umulig, ja, menneskelig sett så er det umulig. Men så fører Gud til. Om dette ser umulig ut for dem som er igjen av folket på den tiden, skulle det være umulig for meg, sier Herren over herskeren. Dette er også i Zakaria 8. Det er viktig å støtte Israel, for de skal klargjøres til å være Guds utsendte i den store innhøstingen. For det sjette, det er viktig å støtte Israel, fordi Israel trenger Jesus om å bli frelst. Vi har bedt om det her allerede. Folkens, de trenger Jesus. Israel i dag er ikke et folk generelt som søker Jesu frelse. Mange blir frelst, men det er mange, mange mennesker som trenger å vende om. Det er sekulært land. De har hentet inn mye av Østens mystikk. Det er mye New Age. Østens religioner, de florerer. Går du inn i Tel Aviv og de store byene, det er et Sodoma i noen av områdene. Synden florerer. Og kanskje kan nå det som skjer når det kommer sånne ting, det må vi be om, at virkelig folket skal bli vakt opp. At de skal få se Jesus. Det finnes ingen annen frelsesvei for jødene enn for oss. Det er bare Jesus. Evangeliet må forkynnes. De må få del i evangeliet på samme måte som alle oss andre. Og derfor så er det viktig at vi støtter Israel, så de kan bli frelst. Det er noe som Gud legger på hjertene våre. Og hvis du sitter her i Philadelphia i dag, eller kanskje du ser på hjemmefra og hører denne talen, om ikke du har hatt brann i hjertet og ikke forstått dette med Israel, så er det viktig at ikke vi bare tenker, ja, men det kan den menigheten der gjøre, og ser noen pastorer og sier sånn, vi har ikke vært så veldig opptatt av det hos oss, men det er liksom pinsevennene og noen, de holder på med de tingene der. Alle som tilhører Guds folk må ha brann for dette, de må ha syn for dette. Og det er en frelse som ligger der. Og de som blir frelst i dag, det er jo en del av den resten som Paulus snakker om i Romerne 11. Det er en rest som Gud har spart, som tilhører hans folk, som tilhører den kristne kirke. Men også de andre, de som enda ikke har tatt imot, de har også Gud en plan for, og det er det Paulus skriver om i Romerne 11, 25 og 26. Han sier det, at det er en hemmelighet, sier han. Så ikke dere skal få høye tanker om dere selv, men en del av Israel er blitt forherdet, inntil hedningene er kommet inn i fullt tall, og på den måten skal hele Israel bli frelst. Det ligger et teppe over dem. Det var det samme, det som Geir leste fra 2. Korinterbrev 3. Det er det samme. Det er noe som har gjort at de blir forherdet. Og derfor må vi be. Og troen kommer av forkynnelsen, så vi må vitne om Jesus som har åpenbart seg for deg. Derfor støtter vi Israel.
Og jeg tror, når Jesus kommer igjen, da skal Israels folk, da skal noen ting komme på plass for dem som enda ikke har tatt imot Jesus. Noe skal komme på plass, og det er da, når det står i Zakaria 12, «Over Davids hus, over dem som bor i Jerusalem, øser jeg ut en nådens og bønnens ånd. Da skal de se på meg, på ham som de har gjennomstunget. De skal klage over ham som en klager over sin eneste sønn, og sørge bittert over ham som en sørger over den første fødte. Da skal mange, de skal få se, vi tok feil. Men ved Guds nåde skal han reise dem opp en nådens og en bønnens ånd. Vi må huske at dette står. Og det kommer til å skje. Og så skal det forløses noe nytt over jorden. Og det siste. Hvorfor er det viktig å rette og støtte Israel? Fordi Gud fortsatt elsker Israels folk og kjenner en inderlig medfølelse når de lider. Har du kjent det disse dagene? Jeg har kjent det. Det er fordi den hellige ånd, hvis du har grått disse dagene, hvis du har kjent sorgen over det som skjer, så er det fordi når den hellige ånd bor i deg, så vil du få del også i den sorgen den levende Gud har for sitt folk. Da Jesus gråt over Jerusalem, det er jo disse tingene. Han så det som skulle komme. Ikke bare på kort sikt, men gråt. Ikke glem, det er Guds øyensten vi snakker om. Brødre og søstre. Kan en kvinne glemme sitt dine barn? Selv om hun skulle glemme, kan ikke jeg glemme deg. Vi må tale trøst inn i denne tiden. Og det har slått meg. Jeg kom litt sent på, da vi var i Tanzania, var vi en uke totalt uten nettforbindelse. Men jeg kom på fra mandag, så jeg har lest meg opp på en del ting. Men det har slått meg at så mange, og jeg sier så mange de siste dagene, de har sagt, vi må for all del ikke velge side. Selvsagt kan vi velge side. Selvsagt kan vi det. Det finnes kriger og konflikter som ikke vi kan velge side. Vi må finne en måte å forsone gruppene med hverandre på og bringe konflikten til opphør. Men det finnes også konflikter der vi er nødt til å velge side. Vi gjør det jo hele tiden. Andre verdenskrig er jo et sånt eksempel. Hitler først og inngikk han ikke angrepspakter med både Stalin og Chamberlain fra Storbritannia. Det har ikke vært papiret de var skrevet på. Ingen kan forhandle med terrorister og tyranner. Og befolkningen i den vestlige verden under andre verdenskrig, vi valgte side. Vi var for de allierte og motstandere av Hitler og naziregimet. Og i sin radiotale, kanskje noen av dere har hørt den, om dere har hørt den radiotalen som Roosevelt holdt da de hadde satt i land troppene og kompaniene i Normandie. Han sluttet med å be en bønn. Han ba om at Gud skulle gjøre sånn til lykkes for dem. Han ba ikke da om, må du hjelpe Hitler og troppene til å hindre disse og komme inn. Vi velger side. I Norge valgte biskoppen og prestene side. Hele bispekollegiet og nesten alle prestene i Norge la ned sine embeter, fordi de da kom under et regime. De var jo embetsmenn. De var under et regime som ikke de kunne stå for. Mange av prestene ble deportert. Alle biskoppene også satt mange av de satt på Grini. Inkludert Hallesby, alle disse her. Det er jo samme i dag, i krigen mellom Russland og Ukraina. Alle politikere, hele pressen, NATO, nesten hele det norske folk, vi har valgt side. Hvis noen står frem i norske medier og gir støtte til Russland, de får så ørneflagrer. Det er ikke politisk korrekt. Hvorfor skal det da være så vanskelig å ha sympati og velge side for Israel? En terrororganisasjon som Hamas, tidligere har vi hatt PLO, og det har kommet forskjellige ting gjennom historien.
som har reist seg mot dette folket. Klart, vi velger side, jeg har valgt side. Det står på Israels side mot terrorregimer, mot de ødeleggende kreftene. Det er djevelske ånder som står bak dette. Og med en gang massakren forrige lørdag ble kjent, så var det mange som uttrykte sin støtte og sympati med Israel, også mange som normalt ikke gjør det. Men så gikk det ikke mange dager før trenden den snus, for samtidig som terroren og massakren den fordømmes fortsatt, så føyes det til, jo, men så må vi huske det at Israel, de har jo undertrykt nå palestinerne der i 56 år, og de har tatt områder der som ikke de skulle ha, og så videre. Og at Israel, underforstått, Israel har selv litt av skylden for at det skjedde. Har du lagt merke til det? Hvor mange som blir ulne i dette? For det er jo et apartheid-regime, og har du stemplet noe som heter apartheid-regime, da har du liksom plassert det greit. Det kan vi ikke støtte, ingen av oss støtter det. Og jeg tror dessverre mange norske menigheter også, de blir skeptiske, de blir tilbakeholdende med å markere støtte, de tør ikke velge side. Jeg har sett prester og andre som står frem og sier det. Jeg har valgt side. Og jeg ble litt overrasket da jeg leste dagen i går. Jeg ble intervjuet på fredag, de slapp det i går. Og jeg hadde trodd, sånn som journalisten sa til meg, jeg vet hva det hun prøvde på. Hun hadde en ringrunde til norske pastorer og menigheter for å høre om de skulle markere noe i dag. Og det var bare en annen pastor som var der, men de skulle ikke markere noe spesielt. For de er redde for å velge side. Når det er snakk om terrorisme og onde regimer som kjemper mot et demokrati som vil folket vel, da er det lett å velge side. Jeg har ikke noe bibelvers her nå, men jeg hadde lyst til å ha med det punktet her. For det vil jeg oppmuntre dere til. Dere skal ikke være redde for det i det som skjer. Og så har vi syn for, det skal vi gjøre her i dag. Men vi skal be for alle som lider. Alle folk er like høyt elsket av Gud. Så det har ingenting med det å gjøre. Men også det palestinske folket, det sa jeg til dagen også, de lider fordi det er et terrorregime. Det er en Hamas-gruppe som er terrorister, som også ødelegger for sitt eget folk. Og det smerter å høre når de har forsøkt av korridorer som skal lede sivilbefolkningen til trygge steder, så sperrer de. Hamas sperrer de inne, for de vil ha dem som levende skjold. Og så vil de at skylda skal legges på Israel når kampene kommer i gang. Bare vent og se. Det er det samme som skjer hver gang. Vi må være bevisste på det som skjer. Og så vet jeg det. Her kan vi tenke forskjellig. Her sitter det mennesker som har vært pasifister. Jeg har vært i forsvaret, andre her har vært i forsvaret. Dette med å forsvare sitt land. Dere vet også det, vi har Daniel fra oss som reiste til Israel, vi er kalt inn i Hæren. Vi skal be for dem etterpå. Og uansett om du er pasifist eller ikke, så må vi alle sammen i hvert fall stå sammen i den bønnen for det som nå skjer, og den lidelsen som finner sted. Dere kan komme frem og gjøre dere klar. Og så vil jeg bare si til slutt, det som jeg så vidt begynte med, husk en ting. Det som skjer nå, det er bare en form for fødselsvær. Ja. Det er en form for fødselsvær. Det kan høres rart ut å si det, for det er jo voldsomme ting som skjer. Men det er en form for fødselsvær når virkelig de store tingene braker løs. Skal vi forstå Zakaria 13 bokstavlig, så kan det virke som det kommer en krig der 2/3 av det israelske folket blir utslettet. Vi må se, men det er profetert om disse tingene. Derfor sier jeg, det er fødselsvær. Vi må være forberedt på det som skjer. Og så står ikke jeg her i dag. Det er ikke det som er vår oppgave, at nå er det de versene som oppfylles, nå er det de versene som oppfylles. Det er ikke det viktige. Det viktige er, vi vil erklære vår sympati og støtte med mennesker som lider. Det spiller veldig liten rolle for de familiene som har vært utsatt for disse bestialske tingene. Ja, nå blir det oppfylt, og nå blir det oppfylt. De trenger støtte
og hjelp og omsorg. Og det var det som jeg ønsket vi skulle markere her i dag. Og så måtte jeg, og som jeg sa, som jeg begynte med, husk for all del, trengselen, fødselsvene, kriger, ødeleggelse, perversiteter, alt dette, det kommer til å øke i omfang, bre seg rundt i hele verden. Det er ikke det siste. Det er ikke det det slutter med. De går gjennom det. Og Paulus sa, vi går inn i Guds rike gjennom mange trengsler, og det kommer vi til å se mer og mer i tiden som kommer. Også vi her, vær forberedt. Jeg sier ikke at det kommer til å skje sånn og sånn. Jeg bare sier, vær forberedt. Ikke bli overrasket når ting skjer, men løft alltid blikket. Løft blikket. For din forløsning er nær. Israels forløsningen er. Og fra denne menigheten, fra denne talerstolen, så lenge jeg er her, skal dere få høre. Vi er en menighet. Jeg er en pastor som står opp for det folket som Gud utvalgte. Hvem kan gå mot den som Gud har utvalgt? Jeg skulle til å si at vi skal stå opp, men ikke enda. Bare sitt nå, så skal vi høre en sang. Har du den, Per Eidar? Det er en sang, jeg tror jeg har ikke hørt den. Charlotte har funnet den, den har vært det. Stor trøst for henne de siste dagene. Den er på hebraisk, men det er fra Salme 121, og hvis ikke du vet hva som står i Salme 121, så er det der. Jeg løfter mine øyne opp mot fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer fra Herren, himmelens og jordens skaper.